Hola! Hallo! Hallo! Velkommen tilbake til studio, inn her til Hånteloven. Dang! Now we're on episode fucking four. Yes, the fabulous four. The fabulous four, sammen vi bare er to i sofaen i dag da. Bare to i dag. Så det ble ikke helt fabulous four, men det er fabulous two. Dream duo. Dream duo. Vi skulle egentlig ha gjest i dag, men det ble et change of plans, men sånn skjer jo along the way, altså her gjør as we evolve, so does the podcast. Så gjest kommer når den kommer, holdt jeg på å si. Det blir litt sånn. Sporadisk når vi har gjester, tenker jeg. I stedet for å love dere at det skal være en, liksom. Så, ja. Men stay tuned. Of course, stay tuned. There will be a guest next time. It will. Så, today, for episode 4, jeg må bare si at herregud, så fort det har gått. Vi er episode 4. Jeg sa det forrige episode også, men jeg synes det går dritfort. Det blir litt sånn crazy. Mye som skjer samtidig. Men i dag, så skal vi snakke om masse spennende igjen. Yes. Vi skal selvfølgelig starte med å snakke litt om uken vår, hva vi har gjort på, og hva som har vært i nyhetene den siste tiden. For det har jo vært litt av hvert som har skjedd, egentlig, vil jeg si. Og så selvfølgelig når vi kommer til pop culture, skal vi snakke om Jennifer Lopez, The Bronx, on the block. For hun har jo vært litt i media det siste, for mange rare grunner. Vi skal også snakke om Jojo Siwa, sitt nye single Karma, og musikk fra sånne, influensere, tiktokere, whatever. What is this? Og så skal vi til slutt snakke om noe litt mer seriøst. Mm. Vi skal snakke litt om den gruppe voldtektssaken i Bergen, og disse mennene som er frikjent, og rett og slett hva vi syns om det. Yeah. Men det tar vi når du kommer dit til slutt. Så vi kan jo begynne med å snakke om Our Week. Yes. Hva har vi gjort denne uken? Fordi vi har faktisk gjort ting sammen. Det har vi. Mm. Altså, jeg var først hjemme i Ålesund da. Ja, herregud. På påskeferie, og så var jeg på hytta i Bremanger. Var det kjekt? Det var veldig kjekt. Var det fint vær? Det var det faktisk. Oh. Det var sol og fint, men det var litt kaldt. Mm. Så, ja, kulden er for det å sitte i luften. For vi gjorde mye sånn utarbeid. Oh. Fordi vi driver og renoverer. Hytta, holdt på å si. Så, there's a lot of work that needs to be done. Hva upgrades er det? Bare sånn opplysning? Nei, altså, vi har på en måte en låve da, rett ved siden av hytta. Oh. Og den er, det er sikkert ting fra 100 år siden der inne. Seriøst? Jeg tror vi fant en sånn der, en sånn boks med, det stod pineapples på den. Og jeg tror det var fra 1910. Oh no, var den låst liksom? Okay. Ja, det var ikke noe oppi. Okay, det var bare en sånn can liksom. Ja, nei. Men det var litt fascinerende. Hvis det hadde vært noe oppi da. Ja, da er det. No. Ja, men koselig. Ja, det var kjekt. I Ålesund, ja. Ja, ja, ja. Og så kom vi hjem torsdag, pakka, og så dro vi til Sogndal. Stemmer det. Vi var på roadtrip i helgen faktisk. Mm. Vi var til Sogndal med to andre venner av oss. Sebastian og Mathias. Mathias har vært med i en episode før, hvis dere husker det. Han kjenner dere igjen, kanskje. Ja. Og da kjørte vi da med min lille søte e-up. Så jeg må for å si at den er, sagt det var grei. It did. Selv om de to var good. Litt sånn, damn deal. Ja, men jeg hadde det helt fint, jeg. Sant? Men nå er de veldig høye. Veldig, ja. Kanskje litt dårlig plass igjen. Men den kjører fint. Den fikk oss fra Bergen til Sogndal, som er cirka 5 timer kjøretur. Og det var veldig koselig. Altså, det var super koselig. Det var veldig kjekt. Vi stoppet i Voss og ladet og spiste på pizzabakken på vei til. Og så stoppet vi også i Lærdal, var det vel? Lærdal, ja. Og da gikk vi bare rett og slett og sa, å herregud, det var den der... Det var ingen folk der. Det var ghost town. Det var skikkelig det var ghost, ghost town. For det er tydeligvis sånn sesongsted, I guess. Det er liksom, ja, altså om sommeren så er det superfint. Ja. Men da vi var der, det så, var helt dødt. Det var helt dødt. Det var sånn, det var ikke en person å se. Nei. Og det var veldig sånn rart. Det var som å gå gjennom en sånn filmsett som liksom bare ikke hadde noen folk da, enda som liksom, ventet på liksom. Ja. Det var helt tomme butikker, helt tomme hus. Men liksom, det var butikker, du så liksom ting inne i butikker. Det var bare en veldig rar følelse. Det var som å gå gjennom en ghost town, ja. Rett og slett. Jeg sa jo at det så ut som en sånn der cowboy-film. Ja, sånn western. Hva heter de der ballene? Vi fant ikke ut hva det er. Ja, jeg husker ikke hva det heter. Det er en sånn greie som bare flyr gjennom. Ja, ja. Det er sånn stille og... det var veldig sant. Men herregud, så fint det er innevare fjorden i Norge. Altså, jeg har ikke vært så mye på ferie i Norge og sånn, så det var kjekt å på en måte få dra dit da, og kjøre dit. Ja. Og,
se hvordan det var. Det var første gang for meg også. Ja. Jeg er jo ikke fra, altså, det er jo ikke så langt unna der jeg er fra. Mm. Altså, jeg er fra Ålesund. Så det er egentlig bare noen timer fra Ålesund til Sogndal. Men jeg har aldri vært der før. Mm. Nei, så det var, og samme i Voss. Jeg har ikke vært der heller før nå. Så, it was experience. Det var veldig kjekt. Det var gøy. Og da var vi da hjemme hos han Mathias i Hafslo, som liksom er litt utenfor Sogndal, typ sånn 20,5 timer. Veldig koselig hjemme hos han. Spilte brettspill, så film. Ja. Vi så film. Og så var vi jo da, en av hovedaktivitetene, grunnen til at vi dro da, var fordi at disse gutta boys hadde veldig lyst til å gå på fotballkamp. Da var det da Sogndal mot Mjøndalen. Oh yes. Da hadde du Mathias fra Sogndal og Sebastian fra Mjøndalen. Mm. Altså, heide vi alle på Sogndal da, selv om... Jeg satt på Sogndal-supporter-siden. Så var Sebastian litt sånn, når de skårte. Men Sogndal valgte 3-1 med to straffer. Deilig seier. Deilig seier. Og jeg kan lite om fotball, by the way. Men det var gøy å være med og se hvor engasjert folk som ser på er i fotball. Det blir sånn, jeg ble automatisk startet litt med, selv om jeg ikke forstår en dritt av det som skjer på banen, liksom. Det er sånn, kult, liksom. Så kult å se hvordan de får til det der ballspillet, jeg vet ikke. Jeg synes det er veldig fascinerende, folk er så flink. Det var det. Mm. Så nei, det var en experience nå i helgen. Veldig, veldig koselig. Jeg hadde det veldig kjekt. Ja. Så absolutt, again sometime, tenker jeg at vi må få til. Ja, sommeren kommer jo snart. Da må det bli roadtrip. Det må bli roadtrip med sommeren, da. Det er så fint. Ja, så det er liksom litt det vi egentlig har gjort, sånn sett. Det er felles greier, da, rett og slett. Og så kan vi gå over til å ta litt opp hva som har skjedd i the news picture the last week. Fordi det har da det fikk vi faktisk fikk opp når vi var på, eller var i Sogndal. Dutty Dior, som var en rapper, eller artist, I guess. Artist, ja. Ja, norsk, veldig ung, 27 år. Han døde eller ble meldt i helgen som var da at han døde. Ja, jeg tror det var natt til søndag. Natt til søndag, ja. Men jeg fikk ikke med meg hva årsak, altså, hadde kommet med det? Det har ikke kommet ut med det offentlig, men jeg så at foreldrene hadde sagt slutt å spekulere. Så jeg synes det er tydelig hva årsaken har vært da. For min del så er det hvertfall det. Hvis du tenker litt over det. Det kan jo, for det er liksom... Jeg skal ikke si noe. Nei, men det er liksom sånn i den industrien, og det er liksom sånn, jeg skjønner akkurat hva du mener. Men det jeg synes det mest tragiske med, det er jo bare det at han er ung, for det første, såpass ung liksom. Og så, for det har vært en sånn, det snakket vi faktisk litt om, 27 Club. Det er så rart det tallet, men altså, og så er det sånn, hva skjer? Hvorfor, altså, det skal jo ikke være sånn. Ja, det er veldig tilfellig at det er akkurat det tallet. Fordi vi har jo Kurt Cobain, Amy Winehouse, Janis Joplin. Ja. Alle disse folk som er liksom på den alderen, og det er sånn, det er mer det at, jeg tenker ikke mer sånn, en conspiracy om noe, bla, bla, bla. Det er ikke det som er med meg. Mer sånn, det er så tragisk at det er da, det, så ung livet ditt holder på å liksom, skikkelig starte. De har jo en stor karriere for seg, mange av disse folkene som har liksom, gått bort såpass tidlig, liksom. Har de jo en stor karriere for seg. Han her døtte jo, har det nok sikkert mye å gå for å gjøre, liksom. Altså, han har jo hatt masse hits, håper jeg å si. Han er jo spesielt stor her i Norge, da. Ja, fordi han hadde jo den der Hallo. Hallo med Isa. Med Isa. Den er jo veldig kjent, den sangen. Den er jo, Så det er bare veldig tragisk, liksom. Det er veldig tragisk. Jeg føler spesielt musikkindustrien. Det skjer oftest. Ja. Jeg tenkte, men, altså, fordi det er en, jeg er kanskje så mye om døtt i de år, da. Men har han liksom laget ut, sanger utlandet også? Eller er det bare norsk? Det er mest norsk, vil jeg si. Okay. Litt sånn karpeaktig, da. Ja, ok. Ja, for de lager jo norsk rap. Ja, sant det. Ja, nei. Ja, så det var liksom i nyhetene. Det var veldig tragisk, jeg ville nevne det. For det er sånn, det skal jo ikke være sånn. Og det er jo synd at de ikke liksom, de enten reacher out for help, eller hvor mye pressure det er, liksom. Ja. Hva det er som skjer, liksom. Det åpner jo på en måte en større samtale om at det er så tabubelagt og spør om hjelp. For eksempel. For, om alle problem. Ikke bare om psykiske, men også rus. Og rusproblem. Alle slags problem. Alle problem. Så, og spesielt sånn som du sier, i den industrien, så er det nok sikkert enda vanskeligere også. Fordi du skal liksom, du skal egentlig gi alt. Du vil ikke at folk skal se på deg som liksom sånn, en artist. Du har liksom et image du må opprettholde, da. Så, nei. Det er veldig dumt. Ja.
Så jeg sender alle tanker til familien hans. Ja. Det er sikkert helt grusomt å være borte. Veldig, veldig tragisk. Så ja, det er veldig tragisk, absolutt. En annen ting som har også vært i nyhetene, holdt på å si, vært i nyhetene, som har vært overalt på min For You-page den siste uken, da, for det må jeg faktisk ta opp. Det er det her TikTok-risk-party-greiene. Over til noe helt annet. Ja, over til noe helt annet. Det var litt av en transition. Men jeg må nevne det, for det har liksom vært overalt. Du har fått det opp, du har det. Jeg har sendt deg så mange. Ja, ja. Det hører liksom det der. Hva er det de kaller de her guttene igjen? Det er Blue Tie Kid. Blue Tie Kid er det. Det er Turkish Quandale Dingo. Turkish Quandale Dingo. Oh my god. Altså, White Shirt Kid. Ja, White Shirt Kid. Group leader. Tomato. Ja, det er Blue Tie Kid. Er det Blue Tie Kid? Han er group leader. Han er group leader, ok. Ja. Ah. Jeg kan litt. Du kan? Jeg har gjort for mye research. Det som har vært gøy, det er bare sånn, det har vært sånn der, det var en fest, I guess, på et eller annet sted i New York, med en sånn gjeng med gutter. Det ser ut som en sånn high school party da, egentlig. Ja. Og så har folk liksom på TikTok, for det ble lagt ut på TikTok, det, at de danser sånn skikkelig intenst til når musikk er på dette diskoteket. Så det, it's giving den der last night was a movie, ja, viben da, sant? Og så har folk rett og slett bare på TikTok tatt klippene av de guttene da, og gir de lore. Altså, gir de en bak... Lore. Ja. Straight up lore. Straight up lore. Gir de liksom en bakhistorie. Liksom, oh, Turkish Quandale Dingle trying to impress the group leader. Analysis. Ja. Av character analysis. Ja. Liksom. Det er helt syke ting. Det er helt sykt rart. Det er sånn, det er det mest randome i verden, liksom. fordi de var bare på en fest, og ja, til syvende at det koste seg bare der, liksom. Ja, altså, jeg tror hele greia var at folk synes det er pitt litt cringe. Det var jo cringe. Det er jo cringe. Det var veldig cringe. Så, men det er jo enda mer cringe, de navnene de har kommet opp med, og det tenker jeg også. Alle loren, det er jo helt sånn, insane. For det er det jeg tenkte på, sånn, hvorfor, altså, hvorfor, liksom, det er sånn, hvorfor gjorde vi dette? Det viser hvor random ting, så vår generasjon bare lager, liksom, pop culture moment, eller et eller annet sånt, uten så random små ting, sånn som dette. Jeg synes jo det er helt sykt, egentlig. Men jeg synes det er sykt funny, da. Jeg ler meg igjen, liksom. Altså, det er så teit. Det er så teit humor, men jeg synes det er dritfunny. Og det er sånn, disse guttene, de har jo også, liksom, de er jo på TikTok selv, og de fortsetter jo å bygge opp under den greien de snakker om her, liksom, sånn, ja, Turkish Quandale Dingle, bare sånn, han måtte komme ut, men han måtte komme ut og si at han egentlig, hvor var han var fra? Han er italiensk. Italiensk. Eller folk assumer det da, fordi der fant jo Instagramen hans, og så var det italiensk flagg i bioen. Så, they kind of failed there by calling him Turkish instead of Italian. That's not good. Men det er liksom, bare helt poenget er at det er sykt random, det er sånn, why this? Og det er tidlig da, obviously, for det er sånn, det gir jo mening. Det gir jo bare ingen mening. Men it's going down on the 2024 pop culture bingo card. Oh yes. Det er de mest random tingene i verden. men. Det, for å si det sånn, jeg er noe glad folk ikke filmer meg når jeg er ute og danser og det her. For det sikkert sett like galt ut. Å, herregud. Det, hvis vi skal snakke om de liksom sånn. Alle hadde nok blitt flere av seg selv. Det var ikke engang så ille det de gjorde. De hadde jo det bare gøy. De hadde bare gøy, akkurat sånn som vi hadde hvis vi var på fest, liksom. De bare danset litt weird, liksom. Yeah. Men kan vi gjøre ikke det? Det er akkurat det, sant? Bare, de ble filmet, ikke vi, liksom. Sånn. Så det, men de synes jo dette er bare gøy, da. De synes det er gøy. De bruker det for alt de har. De synes det er kjempegøy. De får jo god PR ut av det, og de elsker det, liksom. Ja, ja. Men min prediction er at dette kommer til å dø ut noe starkt. Det holder jo på å dø ut noe, egentlig. Ja. Det var mer som forrige uke. Det var ganske up in the news. Men sånne ting er jo bare short-lasting nå. Ja, det går veldig fort. Ja. Sånn trender og sånn. Veldig raskt. Det er over before you know it, egentlig. Veldig. Så de har sin lille spotlight fame moment, sånn 1 minute of fame, og så kommer de til å gå vekk for dem. Men good for them, I guess. Ja. De får fortsette å bygge opp under narrativet. They got their 5 seconds of fame, ja, can't I say. Ja, de gjorde det. Så, nei, det var litt sånn in the news as of late. Litt sånn tilfellig random tema, kanskje. Veldig random. Ja. Men, we should move on yes to our main topics. Og vi går jo da over til pop culture. Woohoo. Veldig excited for å snakke om pop culture i dag. Fordi at det første vi skal snakke om er noe jeg må si at jeg har cringet over en lengre periode nå, for dette har egentlig vært en lengre periode ting, vil jeg si.
Det omhandler da Jennifer Lopez. Dere vet vel sikkert hvem Jennifer Lopez er. Men hvis dere ikke vet det, så er hun en artist. Hun er latinamerikansk, sant? Ja. Ja. Eller hun har. Eller, nei. Jeg tror kanskje hun er født i USA. Ja, men hun har noen heritage-greier fra Latinamerika, hvis ikke det er helt feil. Du kan ikke skyte meg selv i foten her. Jeg er latino, så jeg bør egentlig. Er det sånn? Men uansett. Ja, Jennifer Lopez er kjent for sånne sanger som On the Floor og Poppy. Og Let's Get Loud. Let's Get Loud. I Ain't Your Mama, No. Sånne ting. Ja, Jennifer Lopez har vært i stormen for den, ja, det var denne filmen, This Is Me Now. Og i, hva denne filmen er, rett og slett, det er da en lang type musical. En sånn, med en sånn mythological fantasy vibe. Jeg så liksom, for jeg har ikke sett filmen, men jeg så noen oppsummere filmen. Og det er rett og slett at hun følger en sånn hummingbird, liksom fører hun gjennom sånn universet, sånn dimensjoner og sånn. Og hun jobber på en sånn heart factory, som lager hjerter. Og så er det sånn, ja, jeg vet det, det er ingen mening. Plottet er det mest forvirrende i verden, liksom. Men folk har liksom reagert på det, fordi at det virker, hele filmen virker som en sånn hyllest til hun selv. Det er sånn, hun er veldig, veldig glad i seg selv i denne filmen. Fordi det er liksom, hun har hovedrollen, hun har fundet hele filmen selv. Sånn, alle pengene til filmen har hun brukt av egen lomme, da, til å filme den. Til å produsere filmen. Så hele filmen er jo da, hun har bestemt alt, basically. Det er derfor vi får det inntrykket av at hun er den viktigste personen i verden. Og dette skulle egentlig være en sånn comeback-ting, en del, fordi hun releaset et album også. Hun har vært borte lenge, så dette skulle være hun å si sånn comeback, back in the picture og sånn. Men det har jo ikke gått så bra. Nei, i det hele tatt. Jeg hørte jo rykte om at hun måtte kansellere flere av turnédatoene, yep. Fordi det jo ikke solgte ut stadionet. Fordi alt floppet. Hun hadde jo forventet... Det floppet ganske hardt også. Ja, veldig. Og hun, jeg leste om det i dag faktisk. Fikk jo opp sånn der at hun var skikkelig humiliated av det, og liksom syk flø. Og det er faktisk litt synd, jeg guess. Men det er sånn... Fordi etter den filmen kom... Eller etter det, traileren, sånn, folk begynte liksom å spekulere, hva er dette for en film? Det er ingen som ba om det. Så når, etter filmen kom ut, så har folk sett den. Men så kom det også ut en behind-the-scenes-dokumentar av filmen, hvordan det var liksom å lage filmen, og det er her folk mest har reagert på oppførselen hennes. Ja. Fordi at en av tingene er sånn okay, en av de morsomste tingene for min del da, det er at hun sleit med å få folk til å bli med på filmen. Hun hadde veldig lyst til å ha en gjeng med kjendiser da, altså flere kjendiser som skulle være med hun på dette comebacket. Nevne folk så, altså det var det, hun ville ha Ariana Grande med for eksempel, Lizzo var det snakket om, Vanessa Hudgens, altså mange store. Lizzo? Ja, Lizzo og tydeligvis. Og Ariana. Ja, mange store. Taylor Swift også var en som var oppe in the... Bare tar du alle de største artistene? Ja, jeg var sånn, herregud, det er sykt. Og så i den dokumentaren så ser du de liksom snakke om eller 10 måneder siden snakker rundt liksom, oh, they don't have time, Ariana can't because she's filming Wicked, Taylor Swift is on tour, og du bare, alle ramser opp navn, og alle har sagt nei, sant? Og hun bare, så ser, hun sitter der bare, biter neglene, og sånn skikkelig stresset, liksom, hva faen? Og så, etter det så blir hun sur, fordi at hun, hun sier sånn, oh my god, I know why they're saying no, they mean it's a bad script, og så prøver de andre å reassure, og hun sånn, nei, it's not a bad script, it's not a bad script, yeah, I know it is, that's what they mean, because if I would have done the same, like, if I knew it was a bad script, jeg bare, oh my god, hva er det her for noe? First warning sign, liksom. Ja. Hvis du syns det selv og tenker det selv, så kanskje det er et bad script. Kanskje det er et bad script. Men de fleste hadde jo en legitimate grunn. Altså, alle disse er kjempeopptatte store folk, liksom. Hvorfor skal de være med i henne og sin film? Ja! Hun virker ikke akkurat så særlig. Jeg ville ikke ha vært med henne, liksom. Ikke heller. Hvis hun hadde vært sånn, vil du være med? Ikke at hun hadde spurt meg da, liksom. Men du har fått med deg sånn, alle som sier at hun er en av de verste kjendisene møter, ja, sant? Ja, jeg har hørt det. Så hun skal vist være en skikkelig asshole i virkeligheten. Ja, hun virker straight sånn. Men ja, jeg får den viben nå, liksom. Ja. Hun har aldri vært sånn. Og så videre i den dokumentaren, når hun sliter med å få tak i folk, så er hun liksom i en telefonsamtale, og det klippet har gått veldig viral. Det er hun sånn, I need you to call Derek, and we need him for like 1 or 2 days. Så han, en av fyr som heter Derek, den danser. Og så har han på telefonen som manageren hennes, sier sånn, he's in a wedding. He's in a wedding. He can't come. He physically can't come. He's in a wedding. Hun bare, who's wedding? Og hun bare, in a wedding. Like, he can't come, og et eller annet sånt. Og hun bare, I need you to call him. Selv om rett etterpå. Og det er sånn, det er mest, what? Your brain, altså det er sånn tone deaf i verden. Det er liksom. Så tone deaf. Det er sånn, hvorfor ber du om å ringe
fuckings, altså han er i et wedding liksom. Så det er så embarrassing. Ja, og det bare viste hvor liksom typ desperat hun var for å få folk med på dette prosjektet. Har ikke hun venner? Altså, what? Hun var skikkelig desperat, men hun ville liksom ha visse folk. Og det var folkene som hun ville ha med, de kunne ikke liksom. Så det er sykt teit. Det er veldig teit. Og så er det sånn, hun snakket opp om, jeg husker det var en sånn scene der hun snakket om, for hun skulle filme noe som med jord, sånn at hun skulle leke seg i en eller annen jord i en eller annen. For det hele filmen er liksom en slags lang musikalisk choreography, sånn, hun danser mye, det er liksom bare en lang musikkvideo med masse sånn innslag av choreography, sånn random danser, sånn, det gir ingen mening. Det er vanskelig å forklare hva den handler om, liksom. Men bare så får du en lang musikkvideo. Da snakket hun sånn med, how much does the mud cost? How much for the dirt? How much for the mud? Hæ? Det er jord, liksom. Hva er poenget ditt her, liksom? Hun er så rar. Hun er veldig rar. Herregud, så rar. Hun prøver så hardt å liksom være noe sånn relevant, på en måte. Ja. Og det er der den neste del kommer, for dette er vel det folk egentlig har aller mest blitt sånn, hva faen feiler hun, liksom. Det var et klipp av hun fra denne dokumentaren, der hun sitter og sånn, har vært og trent, tror jeg hun har. Sitter hun liksom rusker på håret sitt veldig sånn busset, og hun bare, this reminds me of, I love putting my hair out like this. It reminds me when I was 16 and living in the Bronx, running up and down the block, a little girl, crazy, crazy little girl. Og det er sånn, hva faen? For meg, nei. Det gjør vondt. Det gjør faktisk veldig vondt, ja. Sånn i meg. Og folk har, det er folk som faktisk er fra The Bronx, og liksom faktisk er liksom sånn up and down the block folk, de har reagert på henne og sagt sånn, hva er det du sier? De synes det rett og slett er slemt av henne, fordi hun er bare egentlig en rik dame fra New York. Ja. Hun kan ikke akkurat, hun prøver å relate så sykt til The Hood, hun vil være Hood liksom. Det er det hun vil, hun tror liksom hun er det, men hun har alltid bare vært liksom en rik person. Ja, det irriterer meg veldig, når folk som har kommet fra privilege, prøver liksom være relatable til underklassen, kan jeg si. Ja. Altså, ja, ja. Det er så, åh, det er så tone deaf. Det er veldig tone deaf. Ja, men det er veldig, det er sånn, ja. Det er disrespectful også, på en måte. Det er veldig disrespectful. Sånn, hun vet ingenting om hvordan det er å vokse opp der. Hun har fått alt hun vil i livet. Det er bare peike, og så får hun det. Ja, liksom. Ja, ja. Og hun er, altså hun er søkkrik, liksom. Ja. Så det er sånn, man kan ikke relate på noen front på det, synes jeg. Og så, så var det det der klippet fra 72 questions, eller hva faen det er, 73 questions. What's your go-to order at the bodega? Det var, hva var det? Ham and cheese on a roll. Yeah. And an orange drink, if you know, you know. If you know, you know. and a bag of chips. Så, alle de bare, hva er det man snakker om? Liksom? Ja, jeg synes det var så funny, for jeg fikk opp en TikTok der det var en fyr som vokste opp i New York da, og mora også, hun er fra The Bronx, og så ringte han mora, og så var han sånn, what was your order at the bodega, what would you get? Og så kom hun med full order da, og så sa han sånn, would you ever get ham and cheese on a roll, or an orange drink? Og hun bare, what the hell is that? Hun var skikkelig sånn, hun bare, what the hell is that? Ja, det ser du. Det, that was proof enough. Det var proof enough. Altså, det, liksom, hun bare prøver å være relatable, og det er veldig kleint, fordi det er jo hennes måte da, å være sånn, for hun har vært borte såpass lenge nå, at folk har glemt henne, og når hun kommer tilbake og feiler totalt, det er ingen som liksom egentlig trenger mer for J-Lo, hun har blitt en veldig voksen dame nå. Ja. Jeg tenker at det er på tide å liksom, det er akkurat det. Jeg synes det er så cringe når eldre kjendiser, liksom, som var store for decades ago, liksom, når de prøver å komme tilbake igjen. Ja, ja, ja. Eller prøver å være relevant. Det er det. Hun var jo egentlig relevant før vår tid også. Ja, egentlig. Hun var sånn på tidlig 2000-tallet, sånn rett etter vi ble født, liksom. Så til og med vi har ikke så mye relasjon til J-Lo. Vi hadde litt, liksom, med noen av sangene hennes, men det bare var sånn, det var jo on the floor med Pitbull, liksom. Ja, sant? Det er noen ting, men etter det så liksom har hun forsvunnet. Hun passer rett og slett ikke inn nå, på en måte, med det som skjer nå. For hun har ikke vært consistent. Nei. Hvis hun hadde vært consistent, så hadde jeg akseptert det. Men hun har jo ikke vært der. Hun kan ikke bare forsvinne og komme tilbake igjen. Det er det. Og det var liksom dette store prosjektet, hele denne filmen, denne musikkvideoen, altså ja, denne musikkfilmen, og albumen hennes skulle komme sammen, og det skulle være hennes comeback. Og så feilet det, så, som vi nevnte, og nå er hun liksom totalt on the floor. Ja. Si. Straight up. Ja, straight up. Og det er jo synd, altså, det er noen ting, noen sanger jeg likte av J-Lo, men liksom ikke sånn,
Jeg tror hun bare burde være fornøyd med det hun har, den legacyen hun har lagt bak seg, og så move on. Hun burde bare legge opp. Hun burde egentlig legge Sorry, opp. Sorry, men... Dette var et proof på at dette funket ikke, J-Lo. You are not welcome back, holdt jeg på å si. Jo, hun er jo velkommen tilbake. You were tilbake, good back we're then, good. But yeah, it's okay now. Du kan komme ut med sånne sanger her og der, men det er en sånn stor comeback. Ja. Det skjer ikke for J-Lo. Det kommer ikke til å skje. Nei. Jeg leste jo at albumet henne solgte, hva det var, 16 000 kopier. Ok. Det er utrolig lite. Veldig lite, det faktisk. Da tror jeg faktisk de sier at det er en flopp. Hvis det selges under et visst tall. Ja, men jeg tror de allerede har kategorisert den som flopp. Ja, det var jo en flopp. Det er jo ikke for å være slem en gang, det er jo legit. Det er legit en flopp, liksom. Ja. Ikke sykt ment, men Nei. Det er sant. Det går liksom ikke. Og det er sånn, hun releaset det også rett etter sånn, Ari kom ut med albumet sitt. Ja, liksom, det, ikke sant? Det er umulig. Dårlig timing. Veldig dårlig timing, sant? Men jeg tror det har noe med at hun har en veldig unlikable personality. 100%. For hvis hun faktisk hadde vært, fordi det er jo rykt om at hun ikke kan synge i det hele tatt. Ja, men det er folk som faktisk ikke har så mye talent. I Angel Mama, så er det Meghan Trainor sine vocals. For det skulle ikke være Meghan Trainor sin sang. Ja, altså, det lille jeg har hørt har ikke vært så bra da. Nei. For det sier det sånn. 100%. Så, ja, det er... Jeg tror det holder, og det er liksom, jeg har sett folk som også skrevet sånn nobody likes J-Lo more than J-Lo. Ja. Og det er low-key litt sant. Men det er jo både, er hun gift med Ben Affleck? Jo, stemmer. Og han også har et dårlig rykte på seg. Har jeg hørt? Jo, at han er en drittunge. Ja, jeg har hørt. Jo. At hvis man møter han, så er han skikkelig frekk med deg. Han har sikkert lært av henne. Ja. Dream couple, det da. Dream couple. Ja. Nei, uff. Ja, men uansett, poenget er det, hun feiler totalt. Mm. Men hvis dere har lyst til å se en, basically en self-proclaiming hyllest til seg selv, så er den filmen der ute et eller annet sted. Jeg tror den er på Prime Video. Den, This Amazon Is Me. Amazon Prime? Ja, yeah. Amazon Prime. Så der kan dere se den. Men... Ja. Wouldn't recommend. We wouldn't recommend, no. No. Anyway, moving on from J-Lo, because that's a lot. Så er det noen andre som har vært også i media den siste tiden. Men den her er litt tidligere, synes jeg. For my Miss Girl Jojo Siwa, the bowtie girl, if you will, hun har hatt en change of career. Skikkelig. Skikkelig career path change. For folk som ikke vet hvem Jojo Siwa er, som jeg tror egentlig er minstetallet. For jeg tror de fleste vet hvem hun er egentlig. Men, i hvert fall den yngre generasjonen. I hvert fall den yngre generasjonen. Men hun, hun drev med litt sånn... hun drev med dans veldig mye. Hun var med på et show som heter Dance Moms, og det er der hun ble kjent fra. Yeah. Det var et veldig kjent reality-program på 2010-tallet, liksom. Der ble hun kjent, og så movet hun på en måte on og fikk en career innenfor. Hun ble veldig sånn, hun ble promotet som liksom the kid of, liksom veldig sånn for kids, som toys og sånn. Hun kom ut med masse leker, veldig sånn rosa, lille... Bowties, ja. Det var sin greie. I don't care about what they say. I'm gonna come back like a boomerang. Yeah. Den sangen var en sang hun kom ut med, Boomerang. Yeah. Og den charted jo helt sykt. Den ble veldig populær. Den er veldig populær. Ja. Men det er liksom sånn, det var cater to kids da. Hele hennes marketing-greie var cater to kids. Både leker, både, altså det var sånn rosa, masse sånn. Hun hadde til og med en curry, som var sånn pink curry. Liksom hele hodet. Curry? Ja, sånn som du spiser liksom. Mat? Ja, ja. Sånn curry. Det var rosa curry. Pink curry? Ja, ja. Det er sånn fargetilsetning der, så gjør den rosa. I don't know about that one. Jeg vet ikke. Så veldig sånn jentete, veldig sånn stereotypisk jentete, rosa type, liksom alt det da. Fairytale og alt sånn, ja. Fairy og sånn. Men nå har jo hun blitt eldre, sånn som alle blir. Og da har hun bestemt seg for at det vil ikke hun assosieres med lenger. Og det er veldig tydelig med det dette. Veldig tydelig. Veldig tydelig. Kom liksom, det kom helt ut av det blå. Det var veldig sånn uventet career change. Hun kom ut med en sang som heter Karma. Yes. Karma's a bitch. I should have known better. Oh yes. Og det er da singelen hennes som hun nå nylig kom ut med. Jeg vet ikke helt hva sangen egentlig handler om, hvis jeg skal være helt ærlig med deg. Men det er vel bare... Jeg tror det er hun som liksom sier goodbye til her old self. Det er det. For hun sier, nå har hun på en måte blitt en bad girl da. Ok, ja, fordi det er der det begynner. Fordi hun har jo...
fordi hun har på en måte, hva skal jeg si da? Altså, for eksempel, hun fikk sånn masse tatueringer, sånn fake-tatueringer. Det var fake, da. Og hun har liksom oppført seg veldig sånn annerledes da, enn før. Hun er ikke så særlig jantete lenger da, for å si det sånn. Nei. Hun har moved away litt fra den der feminine, veldig jantete, ja, jantete image, som tross, jeg skal gi Cutter som slack, det har jo blitt forced på henne veldig mye. Ja, selvfølgelig. Det har jo vært liksom marken. Så jeg skjønner at hun vil break out. Absolutt. Det er helt fair. Hun vil jo ikke være en child star resten av livet. Nei. Hun liksom, she's been there, done that på en måte. Hun carver sin own path da, som jeg tenker, det er jo fint at hun ung liksom vil finne ut hva hun vil. Det er en veldig fin ting. Det er veldig for egentlig, at hun skal liksom satse på med sin egen greie. Det bare, hele dette føles så totalt feil. Fordi det blir liksom, for det første er det tvert motsatt av noe som helst hun ever har gjort. Det er, for det første, hun synger ikke. Det er en ting. Hun er egentlig ikke en artist. Hun kan ikke synge, for å si det pent. Det er veldig mye autotune i hvert fall. Veldig mye autotune, og det er jo flere klipper. Sånn, til og med på Dance Moms så jeg et klipp en gang der hun skulle på en audition for noe. Hun fikk kjempeskryt over dansingen sin, for hun er veldig flink til å danse. Mm. Hun er veldig god til det. Men så fikk hun ikke plassen, fordi hun kunne ikke synge et all. Det var sånn totalt tone, for det var sånn, oh my god. Uh-oh. Og det var da hun Abby Lee Miller, som var dansecoach noen av, så hun er jo også veldig kjent. Mm. Men hun var sånn, Jojo, don't even sing, liksom, og sånn, have you learned nothing? Have you learned nothing? men hun movet an med å ville synge da, og ja, det er ikke så pent å høre på, og det er noe med hva hun, altså, noen av lyrics er jo det folk har reagert på. Det første var jo det der, I was a bad girl. I did some bad things. Ja, det er det den sangen åpner med. Yeah. Og da har folk vært sånn, Jojo, hva er bad things? Du, ja. Det er sånn, you wore a bow tie, you went around, liksom, bla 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 bla. Det er det folk liksom sammenligner da. Men det er jo på en måte, det jeg tenker på da, er det så allegations som har vært mot henne. Ja. Fordi absolutt alle ekskjærestene henne har kommet ut med å liksom si sånn, ja, hun behandler meg som dritt. Ja. Og hun tittet på meg. Det var en som sa at hun hadde blitt kastet en drink på i fjeset mens det var i Disneyland eller noe sånt. Oh my god. Det var veldig, ganske brutale ting da. Det var brutal, ja. Ja, ja, fordi at det kan jo være at det er liksom de tingene som henger sammen på en måte, men jeg synes jo det bare var rart også, fordi at sangen er jo egentlig bare, hun har kjøpt rettighet, for folk som ikke vet, dette er liksom en deep dive, fordi at dette fant jeg ut av noe nylig. Hun har kjøpt rettighetene til en sang fra 2012, som heter det samme og sunget av en annen dame. Jeg husker ikke navnet hennes, men det er sunget av en annen. Helt samme lyrics. Altså, hun har bare tatt sangen og sunget den selv, og så releaset den. Den er helt lik, liksom. Det er ingen forskjell. Ja. Så folk har jo reagert på lyricsene til Jojo Siwa, fordi det er sånn, hun gikk fra det vi nevnte, sånn en sånn pink fairy ting. Pink girly girl, veldig sånn stereotypisk girly girl, til nå det her skal putte inn i bildet. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Ikke heller. Men dere kan jo se selv bildet putter inn. Det er hennes nye look. Ja. Det er veldig sånn heavy metal inspired, vil jeg si. Ja. Hun sa at hun var inspirert av Miley Cyrus. Miley Cyrus, ja. Ja. Ja, hun har sagt Miley Cyrus. Eller, hun sa sånn, no one has ever made such a big career change. Og jeg bare, I mean, is that true? Ja, det er også en ting. Men altså, is that even true? Like, sånn, det er mange som har gjort det. Ja, og hun ville være inspirert av Miley sin career change. For Miley hadde jo en sånn fra Disney til Wrecking Ball, til det hun har nå, liksom. Men Miley sin funket. Altså, folk ble jo like sjokk. Altså, folk var jo sjokkert da også. Det folk husker jeg. Folk var ganske sjokka. Men det var jo en suksess. Det var en veldig suksess. Og det her er, this is not screaming success, på en måte. Men det er jo en, sorry, men det er jo en straight up dårlig sang. Ja. Altså, den er jo ikke, den er det er jo ikke en masterpiece. Nei. Det er jo bare lazy. Det er det jeg ville kalt sangen. Mm. Den er veldig sånn, bare måten den er remixet og alt, vokalene, alt det. It's giving lazy, Giving lazy, og det er sånn, bare hele greien rundt musikkvideoen og sangen er rar, fordi at, så når hun gikk på rød løper da, med denne sangen, så gikk hun kledd sånn som hun går kledd i den musikkvideoen. Og det er altså, jeg må få lov å si det her, det ser helt jævlig ut. Det ser ikke bra ut. Fordi hun er jo egentlig veldig vakker. Hun er kjempefin, egentlig. Hun er veldig fin, og det er bare sånn, denne looken, it's not giving, like, det gir ikke det hun kunne gitt mest da. Nei. På en måte. Jeg synes bare,
hele musikkvideoen, konseptet med musikkvideoen, jeg synes det var utrolig rart. Ja. Det må jeg bare si. Altså, hun er på en båt med noen jenter, og så begynner hun å se på andre jenter, og så begynner hun å danse i lag, og så bare går hun på kanten av båten og bare... Ja, og så faller hun bakover. Og så blir hun sea monster. Ja, og da kommer det opp den der scenen. Ja. Og så har folk vært sånn, Mozo Mozo likes you. Og det ser helt likt ut. It's kind of giving that. It's giving that 100%. It was giving that. Og så plutselig humper hun, hun er jenten ja. På, oh my god, det er det kleine. Jeg forstår liksom, it was a choreography, but she didn't have to do it so aggressively. Det var sånn, det er vondt å se på, for det cringes så ja. Sykt liksom. Og bare hele, altså... Det var liksom ikke sexy, det var bare litt cringe. Det var bare cringe. Og så har hun jo vært rundt på sånne barer og sånn, og performet, hun har sluppet musikkvideoen, og så har hun stått og danset til musikkvideoen, liksom, uten å synge selv. Så folk mener jo det at, sånn som jeg nevnte tidligere, at hun kan jo egentlig ikke synge. Dette var jo egentlig et prakteksempel på det. For folk anklager hun da rett og slett for at hun ikke tør å synge live, fordi hun vet selv at hun ikke har vokalene til det. Nei, hun har jo ikke det. Og den sangen er jo heavy autotuned, så... ja. Det er liksom... It's just not good at all. Like, at all. It's trash. It's very trash. I'm sorry, but... Thou shall not lie. Thou shall not cheat. Men det er ironisk at hun ser det, når hun er en biggest cheater. Ja. Det er derfor jeg synes det var så rart, liksom, at... Ja. Bare hele sangen, den passer ikke hun heller, liksom. Det er sånn, ingen lyrics passer hun. Jeg bare forstår ikke... Hvorfor alle skal være med og lage musikk? Hvorfor alle influensere må ha en single på siden? Du trenger ikke det. Hvis du ikke kan synge, så går det helt fint. Ja, riktig. Og det var det jeg ville ta opp neste. Fordi jeg føler at det her kan linke oss til litt større problemer, egentlig. Som jeg ser på som et litt problem. Fordi jeg er en firm believer, og jeg kommer kanskje til å få hate for folk for dette, men jeg mener personlig at ikke alle skal drive med musikk. Nei. Det er ikke for alle. It's not meant for everybody. It isn't. Og selvfølgelig, du kan øve deg over flere år og bli god og sånn, men jeg genuint mener det at det er ikke for alle, og spesielt ikke i det tilfellet her til JoJo, fordi dette her, hun har ikke øvd i flere år på å bli en artist. Nei. Hun har bare vært sånn, å, nå vil jeg legge ut sånn, fordi hun har masse penger, og så ville hun, og så gjorde hun det. Sånn som de fleste som kommer ut med musikk sånn, fra influencersiden gjør. Altså, vi har mange eksempler. Dixie D'Amelio, for eksempel. Søsteren til Charli D'Amelio. Hun begynte en periode med musikk. Og hun kan heller ikke synge. Hun kan heller ikke synge, liksom. Hun har ikke en fin stemme. Nei. Det hele tatt. Charli også kom ut med noe musikk og sånn. Dårlig. Ja, veldig. Altså, hun Bella Porch var også en TikToker. Ja, Build a Bitch. Hun var litt, det var litt bedre. Jeg likte Build a Bitch litt. Det var ikke så gale, liksom. Det var ikke så ille. Men det er fremdeles sånn, de skal begynne med musikk, liksom. Ja, jeg synes bare det... Fordi det er så obvious at enkelte sanger er bare sanger som producers har på lager. Og så har de bare vokalene over, og så er de ferdig. Og det er så irriterende, fordi sånn, det er liksom sånn, i bunn og grunn, så kommer ikke det her fra talentside. Dette kommer fra rike folk som har veldig lyst til å lage musikk. Ja. Som tror at dette er noe de kan gjøre stort i. Og da så kommer de ut med musikk da. Som de reiser bare kom ut med fordi de har penger til det. Da kunne jeg også gjort det da. Jeg var jo kjempe... Gud, så gøy det hadde vært for meg å være artist, liksom. Mm. Men jeg for det første vet at jeg ikke kan synge. Men hadde jeg hatt penger til det, så hadde jeg sikkert hjemme på bare gjort det for gøy, liksom. Ja, men det føles litt mer som for gøy. Selv om noen av de liksom, jeg guess, prøver, sånn Dixie, hun prøver, det er egentlig genuint å bli liksom innenfor musikken. Men det er bare lazy. Jeg vet det. Hvis du skal komme ut med musikk, please put some work into it. Mm-hmm. Ikke bare komme ut med en dårlig single. Ja. Og du har jo, altså du har jo folk som faktisk kom ut med, eller sånn influensere som på en måte begynte med musikk, og så gjorde det stort. For det er noen tilfeller det går, og Olivia Rodrigo er egentlig det beste eksempelet på det. Fordi hun begynte med musikk sånn smålig, og så la hun ut på TikTok og sånn, og egentlig der med TikTok litt. Og så blåste jo hun denne driver's license. Det var jo den som blået opp helt synssykt mye, selv om jeg hatet den sangen over alt på jord. Så var det den som gjorde hun kjent? Madison Beer. Madison Beer, hei Gud, ja. Hun er utrolig flink. Madison Beer er faktisk flink. Hun kan å synge. Jeg er helt enig. Madison Beer er faktisk flink. Så det er jo noen som kan det. Men så igjen, det er der det kommer inn, det er der jeg sier at musikk er ikke for alle. Det er, i dette tilfellet var det, for Olivia Rodrigo og Madison Beer. Men det er ikke for
The likes of Dixie D'Amelio, eller Jojo Siwa, eller Addison Rae, eller what the fuck, liksom. Ja. Og hun har jo gjort litt redemption, da. Ja, nå har jo, det stemmer det, nå har hun faktisk begynt med litt. Nå virker det litt bedre, liksom. Ja. Men jeg er fremdeles sånn på kanten til, jeg vet ikke, jeg synes det er så rart når sånne influencers eller TikToker liksom skal begynne med musikk. Fordi de alle tar den career pathen. Jeg skjønner det ikke. De er så gode i sånne andre ting, sånn dansing og sånn, for eksempel. Det er skikkelig flink. Men så bare tar de total career change og går for musikken, liksom. Ja, jeg skjønner ikke helt the appeal. Ikke heller. Rett og slett med og alt, liksom. Jeg tror det liksom, de kommer har et håp. Hvor kommer det fra? Jeg vet ikke. Men liksom sånn håp om blir det next big thing, liksom, eller så igjennom, liksom. Jeg tror det er veldig mange av de, jeg tror de fleste sånn TikTokere som prøver å så igjennom, de er sånn, de håper å ta en sånn Oliver Rodrigo. De håper liksom at de skal ende opp sånn. At de skal blow up overnight og bli invitert på sånn Oscars og Grammys og whatnot, liksom. Han der, jeg så at han der, det visste ikke da, han der så lagde, den er jo overalt nå, dine Beautiful Things. Ja, den er. Benson Boom, eller noe sånt. Oh god, men hvis det er den, jeg tror det, hva var du skulle si? Fordi han kom fra TikTok også. Ja, ok. Det visste ikke jeg. Ah. Han lagde den In The Stars også. Og hvordan er det den går? Nei. Stars, six feet, oh, ja, den, ja. Ja, den selvfølgelig. Den er jo veldig fin, faktisk. Ja, men jeg visste ikke at han kom fra TikTok. Nei, men så er det jo mange av de, ja, sant? Men han er jo, han har jo den største singelen i verden akkurat nå. Jeg ble veldig overrasket over det. Ja. Så, good for him. Good for him. Så, for noen går det jo. Noen går jo det. Men det er liksom sånn, det gikk ikke for Jojo. Og det, jeg tenker, det må være lov å si, og vi må, det må være ærlig for lov å si at det er genuint bare ikke. For Jojo, var ikke det bra? Hadde det vært bra, så hadde vi jo sagt at det var bra. Ja. Og liksom vært sånn, ja, gud så bra for Jojo, liksom. Men det er ikke, det er ikke det. Hun burde prøve, altså, enten noe annet, eller bare fortsette med dansingen sin, eller noe sånt. Ja, hun kan jo være backup dancer, for eksempel. For noen, altså. For hun har talent, og jeg sitter ikke her og liksom disser hun, hele hun som person og sånn. For jeg har egentlig ikke noe imot Jojo. Nei. Jeg har aldri hatt for noen. For meg, jeg bryr meg egentlig så mye om at det er det som er. Jeg har aldri hatt noe liksom imot henne, og hun virker ikke som verdens fæleste person, liksom. Jeg bare synes det er veldig dumt at hun kommer ut med denne sangen, og så er hun sånn, I want to rewrite pop, my dream guest on my podcast! Så er det sånn, det er sånne ting. Og så kommer hun ut og sier sånn at hun, hun prøver liksom å ta en, hun sammenligner seg med sånne, eller først er hun sånn, new genre of pop, sånn gay pop, sier hun. Men, girl. No. Vi har Lady Gaga, altså vi har. It's been around for a long it's time. It's been around for so fucking long. Like, Troye Sivan. Troye Sivan. Du kan ikke sammenligne det med disse her store artistene som at det er, men det er lenge. Og du kommer ut med en sang og kaller det liksom, the new genre of pop. Det er sånn. No, girl. It's been done a million times before. It has, and you're not like, you're not that special. You're not, you're not with something new. Like, this is not something new. We've been there, done that. Plus, den sangen har ikke, det er ikke noe sånn, jeg får ikke noe sånn gay vibes av den sangen, men whatever, liksom. Nei, det er jo egentlig bare musikkvideoen, da. Det er bare musikkvideoen som er veldig gay, liksom. Men utenom det, så er det ikke. Nei, it's nothing special. Ingenting special, så. Ja. Ja. Nei. Det er i hvert fall vår mening om det, og det er liksom sånn, sånne artister og sånn som driver med musikk, det bare, eller sånn influencer og sånn, det blir rart, det blir liksom litt sånn feil, det funker ikke for alle, det funker i noen tilfeller, men Jojo bør revurdere det, tenker jeg. Ja. Ikke stygt med, men jeg håper ikke dere sitter og tror at jeg blir veldig fæl og sånn, men det er bare honest opinion. Ja. Fordi hvis dere går og hører det, så gjør det skjer det selv, så tror jeg dere kommer tilbake med akkurat samme tanke. Ja, jeg tror det. Ja. Hvis go, ikke så. Go listen to yourself. Ja, og så går vi tilbake, fordi, let's be real. Mm. Men speaking of artists, du nevnte jo noe annet som har skjedd i en annen artist. Ja, jeg fikk et lite hint om å snakke om dette. Ja? Det har vært litt beef in the rap world. Mellom the big three, som de ofte blir kalt. J. Cole, Kendrick Lamar og Drake. Mm. Men jeg synes måten hele denne beefen startet på er litt funny. Ok. Fordi hva skal starte det? Ja, J. Cole kom ut med en sang, jeg husker ikke helt hva sangen heter, det er whatever, men han sa basically i line, nei, i verset sitt, at det er big three, det er han, Kendrick og Drake. Okay. Altså, we are the big three in the rap world, liksom. Okay. Og så, og Kendrick tok seg nær av dette, og sa, it ain't no big three, it's just me. Ok. Så han tok det litt seriøst, og så etter det så ble det beef mellom deg. Fordi at han sa at han selv var det biggest rapper, han, liksom. Ja, for han ville ikke compare med deg, da. Ok. Han sa basically, jeg er bedre enn dere. Dere er trash.
Han kalte Drake, han dissa Drake i den nye sesongen med, jeg husker ikke helt hva han heter, men det er med Metro Boomin og Future. Okay. For de har gjenga seg litt opp da. Det er litt sånn teenage girl drama nesten. Det er sånne små gjenger. Of course, det er ofte sånn. Så Kendrick var på et track med deg, og så kalte han Drake Goofy with a check. Oi. Så ja. They are really coming at each other. Altså når Drake, har Drake respondet på noe sånt? Han har hintet litt til det. Jeg tror ikke han bryr seg så veldig. Nei, for han er litt sånn egentlig. Ja, jeg tror ikke. Fordi hvis du er interessert i rap, altså in my opinion da, så vil ikke Drake måle seg med Kendrick. Nei. Sånn er det på en måte bare. Ja, okay. Drake er jo litt sånn, han var good back in the day. Hadde noen, for eksempel If You're Reading This It's Too Late, en av albumene hans, Marvin's Room. Det er jo deg som er mest kjent. Okay. Ja. Jeg har ikke hørt så mye på rap, så dere vet det. Nei, jeg synes bare, fordi det har blown so out of proportion. Ja. Det har jo blitt så ille nå at J. Cole kom ut med et album, der han dissa Kendrick. Herregud. Ja, skikkelig. Det ble jeg så solgt i. Dang, det var skikkelig solgt. Men det var ikke, altså, jeg tror ikke J. Cole mente den originale linen som en diss, i det hele tatt. Nei, altså, for jeg trodde du mente, så skryt deg. Ja. Er ikke det mer skryt? Vi ja. Er de store. Han sier jo bare, de er gode i år. Det er liksom, det er oss tre i industrien, ja. Sa han på en måte. Du kan ikke slemt mot de andre uten, eller slemt og slemt, men sånn, mot de andre som ikke er de tre. Mm. Men hvis det er de tre, og de som han nevnte er involvert, blir sur, det synes jeg er rart, ja. Men det hørtes bare ut som han sa at alle vi tre er gode. Det var på en måte Kendrick som startet hele greia. Ja, okay. Fordi han bare, it ain't big three, it's just me. Ikke sant, ja. Og så kalte han, ja. For det er Kendrick, ja. Hva, er det sånn, har folk tatt sider her? Ja, de, oh yes. Okay. Sånn, jeg er litt usikker på hva, det er basically Drake og 21 Savage, okay. Tror jeg er på samme lag, og så, er det folk som har unfollowet J. Cole? Det er ikke så mange som er på hans side. Det er mest, altså, jeg kan se for meg den, kanskje. Folk har mest respekt for Kendrick, vil jeg si. Mm-hmm. Så det er Kendrick som er mest, folk er enige i da? Ja. Så folk er mest enige med han som sa, haha, jeg er best. Ja, egentlig. Det er litt ironisk da. Men J. Cole kom jo ut med den dissen da. Han sa sånn, your first project was a masterpiece. Det er jo det mest kjente albumet hans, det er jo Mad World. The Kendrick. Ja, ja, og To Pimp a Butterfly. Han okay. sa liksom at de prosjektene var bra, og så hadde du en stor hit. Det var jo med albumet Damn. Okay. Den var jo ganske, det er jo det, som, det er der Humble er fra, for eksempel. Ah, okay, ja, det er største albumet hans, yeah. To This Date. Og så kom jo han ut med, jeg husker ikke hva det heter engang, det floppet litt da. Okay. Så da tok J. Cole og brukte det til sin advantage, og sa basically, your last piece was trash, sa han basically da. Riktig, riktig. Så det har vært litt, det er drama in the rap world. Ja, skikkelig. De ganger opp mot hverandre. Det er interessant. De unfollower hverandre på Instagram. Det er liksom deres måte å disse noen på da. Så, jeg føler alle kjenner seg sånn, de unfollower folk. Ja, liksom, for, det er liksom måten å vise på at I don't fuck with you, ja, liksom. Ja, altså, fordi det er folk henger seg i sånn drama channels og sånn, de går inn og sjekker ja. Hvem de følger. Det er litt insane. Jeg synes det er sykt, liksom. Ja. Men jeg har jo gjort det før selv. Oh, yeah. All the time. Of course. Altså, noen ganger må man det, liksom. Altså, sånn, vi snakker mye om pop culture, så for oss er det relevant liksom, å gjøre det. Men liksom, det er det sykt, for det er sånn, it's giving high school drama, ja. Og så synes det er rart at det også i rap, hadde ikke sett for meg sånn, kanskje på, for det, eller vent, det har jo skjedd Nicki Minaj. Altså, ja, ja, ja. Og de det er mye beef. Men hun har vært mye beef før, da. Men ja. Jeg hadde kanskje ikke forventet for akkurat de folkene der. Nei, fordi Kendrick er en ganske stille person. Ja. Egentlig J. Cole også. Mm-hmm. Drake er jo litt controversial da. Yeah. Han hadde jo dette med Millie Bobby Brown. Ja, faen herregud, jeg husker det. Så han ja. Har vært litt han rundt. Mye. Han hadde jo sin slong likt på internett. Jeg har fortsatt ikke sett det bildet. Jeg så det. Å hjelp. Jeg ble traumatisert. Eller, I don't want to see that. You don't want to see it actually. I think I'm good. Kom litt ut av det blå, for å si det sånn. Jeg bare bladde gjennom X, eller Twitter, og så bladde jeg bare gjennom, og så kom det opp helt tilfeldig, liksom. Det var sånn, yeah. Jeg tør egentlig ikke å bladde gjennom det, det var for den rareste feeden ever. Bare, åja, ok, det var der. Så han har vært igjennom litt, Drake, ja. Ja. Men så interessant, og nå er det, hvordan er det nå, liksom? Nei, nå tror jeg hele greia er over, fordi jeg synes jo det er litt embarrassing nå. Yeah.
Det er derfor jeg er Team Kendrick. Okay. J. Cole kom ut og sa unnskyld. For han mener han kom ut med et helt album der han dissa deg, og så sier han «Oh, I'm sorry». Okay, det var sykt. Det er litt embarrassing. Det er veldig fløyt, faktisk. Ja. Oi, men det er dritt da, fordi jeg har mye respekt for J. Cole. Altså, han er dritflink. Ja. Han hadde jo 2014 Forest Hill Drive. Okay. Det er jo det mest kjente albumet hans. Dritbra. Jeg har hørt så lite for det. Det er kanskje så mye, men det er gøy å høre om det. Jeg kan litt for mye. For jeg vet jo hvem de er, liksom. Ja, ja. Nei, han er jo dritflink, men han har virkelig falt av da. Ja, okay. Altså, du merker det liksom. It ain't what it used to be, let's just say that. Sånn som musikk generelt. Ja, ja. Han, okay, altså. Han burde ta råd for Jojo Siwa. Ja. Thou shall not lie. Kanskje det kan collabe. Kanskje, ja. Ja, det var Tines collab. Jojo og Kendrick. Jojo og J. Cole. Nei, J. Cole, sorry. Ok. Da skal vi move over til siste ting vi skal snakke om i dag. Yes. Og da går vi litt vekk fra tullete, gøy, den viben der vi har hatt hele veien nå. Avslutter på en litt mer seriøs note, tenker jeg. Mm. Vi snakker ikke så mye om holdt på å si, våre politiske meninger om ting så mye på denne her. Det er litt mer sånn hot takes på andre ting, liksom. Men denne gangen så tenkte vi, og jeg følte selv også, liksom, dette må vi ta opp. For dette er veldig gale. Ja. Det er folk som ikke har fått det med seg da, så hadde nettopp en rettssak som er ferdig da, i Bergen, en gruppe voldtektssak, som omhandlet en kvinne i 20-årene, og tre menn, og dette skjedde i 2021. Og så er det en rettssak nå da. Og nå kom det ut, var det forrige uke? Eller hva var det? Forrige uke. Det var forrige uke, det, ja. Ja. For det har jo vært i media dritmye nå da. Mm. At alle de tre mennene da, de ble frifunnet fra... Ja. Fra dette. Noe som er jo helt absurd i seg selv. Altså, det er veldig absurd. Det er sånn, hva faen skjer liksom? Og dette har jo selvfølgelig satt internett på flammer. Norge in flames liksom. Fordi Norge har en veldig, veldig, veldig dårlig, altså, dårlig rettssystem. Og spesielt når det kommer til lovverket rundt voldtekt og sånn. Det er sånn, det må være såpass, altså du blir voldtatt foran dommeren for at de skal liksom tro på deg. Det er såpass gale liksom. Det er virkelig det. Ja. Og kravet deres på bevis er helt ridiculous. Mm. Altså, tok du bilder? Tok du videoopptak? Altså. Nei! Ingen gjør det. Nei, det er jo selvfølgelig, altså, hva mener de liksom? Vet jeg hva voldtekt er? Nei, de altså, gjør jo ikke det. Det er helt utrolig å høre på. Det er det. Skjønner ikke de hvordan situasjonen er, ja, liksom. Hva mener du, sa du ikke nei der, liksom? Altså, de fleste sier ikke nei. Nei. Fordi man fryser til. Mm-hmm, det er det. Og men det er sånn, de er veldig tydelige på at ikke de har lyst, sant? Og det var jo ikke noe jeg har lyst til, liksom. Dette skjedde mot min vilje. Jeg sa kanskje ikke ordet, nei, dette vil jeg ikke, sant? Men det er veldig få som sier det. Ja. Fordi, herregud, hva gjør man i en sånn situasjon? Mhm. Og så tar ikke de dommene heller, eller i betraktning til at, sant, alkohol var involvert, sant? Mm. Nederuset var hun, ja, sant? Altså det er sånn, da er det ikke like lett å gjøre bestemmelser og sånn, sant? For eksempel. Ja. Og da er de bare sånn, ja, da ville du det da, liksom. Ja, jeg føler alltid sånn, de skal prøve å finne skylda på offeret. Mm-hmm. Det er sånn, ja, men du gjorde dette. Ja, men sa du egentlig dette? Mm. Men kroppsspråket ditt, hvordan det var. Altså det er sånne ting. Men, og det gjør meg redd. Selvfølgelig. Altså, og jeg føler liksom det er synd å si, men alle kvinner har grunn til å være redd. Liksom. Ja. Fordi det er såpass, hvis noe skjer, sånn, de har ikke lyst til å si fra liksom, om det. Og dette leste går over Amnesty, tror jeg, la det ut. Det er i hvert fall 1 av 5 kvinner, de har opplevd voldtekt i løpet av livet, og det er veldig mange. Det er 1 av 5, liksom. Det er veldig mange. Ja. Og over 80% av voldtektssaker blir henlagt. Mm. Hæ? Bor vi virkelig i verdens beste land? Nei, vi gjør jo ikke det. Det gjør vi ikke. Altså, det er et rettssystem, det er utdatert, det er gammelt, det funker jo ikke. Jeg tror på rehabilitering, det gjør jeg, men det kan ikke være sånn at det ikke går an å anmelde ting, for du vet at det blir henlagt. Mm, mm. Og det med bevis og sånn, det er så vanskelig i sånne saker, jeg skjønner, men liksom, det kan ikke være sånn. Nei, sant, og det er sånn, når vi kommer igjen til bevis og sånn, det er så,
det er så rart hvordan det fungerer, fordi for eksempel i denne saken da, en ting som folk reagerte på, det er jo det at de blir frifunnet, ja, og så tror jeg det var to av mennene som har betalt oppreisning til Londa, 250.000 eller 240.000 i erstatning da. For det første vil jeg bare si at jeg synes jo det er ekstremt lite. Det er ingenting. Det er ingenting i det big picture. Disse mennene her er sånne ekle, rike sossegutter. Ja, ja, ja. Som, det der er daddy's money. Ja, ja, ja. Det er, altså, det er mye mindre enn årslønn, ikke sant? Det er helt for de. Og hun her har fått ødelagt livet sitt for livet, liksom. Ja. Forever. Hun sa at hun heller ville dø enn å gå gjennom det der igjen. Ja. Og det synes jeg sier nok. Det sier mer enn nok. Ja. Og så må de betale det der da. Og så, det er så rart at de blir straffet, for de får denne, altså de får den pengesummen som de må betale som en straff, som jeg bare synes det er en veldig, veldig, veldig lav straff. Men ja, men de får ikke fengselsstraff. Så det rettssystemet sier, det er at vi tror nok at noe har skjedd, men det har ikke skjedd. Men det er ikke nok bevis. Det er ikke nok bevis, sant? Så de kontradikter seg selv. Ja. Det er helt sykt. Men det verste er at jeg er ganske sikker på at de innrømte at de hadde sex med henne. Ja, det kan godt stemme. At de liksom, uten at hun ville. Og er ikke det bevis nok? De må jo ha... Altså, hva er det som skjer? De må ha sånn... Altså, de må ha alt. De må... Altså, ja. De vil seriøst at du skal sette opp kamera og filme, liksom. Ja. Men... Og det, loven er for dårlig, sant? Fordi jeg husker ikke hva som sto i loven. Men det er liksom sånn, vi har, for det er det som jeg snakker om da, det at man, vi vil ha en samtykkelov. Ja. Det er at rett og slett... Det må vi ha. Det er det. Hvis ikke, hvis ikke det sies ja, så er det ingen samtykke, liksom. Så du må ha liksom alt for masse bevis, og det, liksom, kvinner blir ikke hørt, sant? Og da, de blir redde for å gå til å anmelde dette, de blir redde for bla bla bla. Da, jeg så mange på TikTok som nå har kommet frem liksom, etter dette her, for det har jo som sagt skapt store reaksjoner, liksom. Det er helt syke historier jeg har helt hørt. Helt syke. Jeg de jo, siste dagene. Ja, ja. Jeg blir jo helt sånn for vondt i hjertet, liksom. Ja. Og jeg... En ting, for jeg føler veldig med, jeg har veldig mange jentevenner, og jeg, de fleste venner mine er jenter, liksom. Og jeg blir redd på deres vegne, liksom. Ja. Og for jeg vil jo ikke at noe skal skje med noen av venninne mine, liksom. Men sånn som det er nå, så er det så livsfarlig, fordi jeg liksom går ut, eller være på en fest, eller, du vet hva faen, og dette her er jo basically bare, det, hvordan utfallet den rettssaken min, var bare, haha, ja, ja, gutter, dere kan gå og ha dere gøy med hvem dere vil, liksom. Gjør hva dere vil. Gjør hva dere vil. For dere får ikke straff uansett. Nei, nei, nei. Men den lille straffen dere får, det betales. Det tar litt easy. Ja, ja, ja. Altså. Dette er, det er tragisk. Det er utrolig tragisk. Vi står selvfølgelig med offeret og tror på hun 110%. Ja, det er ikke et spørsmål om det. Det er ikke et spørsmål at all. Vi tror på alle kvinner som også kommer frem og forteller. Ja. Det fordi, og det er et argument som er så utrolig dårlig. Det er veldig mange menn som liker å si... Ja, men det er veldig mange kvinner som falsely accuser menn. Det skjer, jeg tror det var mindre enn 1% av saker. Det skjer aldri. Nei, nei, nei. Altså, tror du de setter seg ned og liksom, filmer, snakker om så sinnssykt intime detaljer, holdt jeg på å si, om ting som er såpass sårt og skummelt for det, liksom. Fordi, sånn helt... det er utrolig vanskelig å snakke om sånne ting. Ja, ja, ja. Og de fleste vil jo ikke... At andre folk skal vite om sånne ting. Ja, ja, det er jo tabu, sant? Ja, det er jo veldig det. Mm. Det er jo det er flaut. Ja, ja, det blir jo sånn. Det er jo dumt at det blir flaut. Det er liksom, jo det utrolig flere, dumt, men det er jo sånn samfunnet er. Ja, det er sånn samfunnet er. Men, så det argumentet er trash. Det er ikke sant. Mm-mm. Du kan søke deg opp på det. Utrolig, utrolig, utrolig få menn får falske anklager mot seg. Ja. Og det er bare... Det gjør meg skikkelig sur, liksom. Det gjør meg veldig sånn, jeg blir egentlig sur av å sitte og snakke om det, liksom. Men nå skal det være markering i morgen. Skal det være demonstrasjon? Torsdag 11. Torsdag i morgen er det torsdag 11, ja. For oss, i hvert fall denne kommunen. I Bergen. Så, ja, i Bergen. Jeg får dessverre, jeg hadde definitivt stedet opp hvis jeg kunne. Men jeg skal på jobb. Jeg skal se om jeg kan. Ja. Men jeg anbefaler å møte opp. Ja. Ja, denne episoden kommer ut. Det kan være litt sent, dessverre, men det skal være i Oslo også. Jeg håper dere har møtt opp, da. Ja, ja, det skal være, i Oslo også. Ja, det skal være flere ganger i andre steder i landet, så hvis dere ser det for et annet sted, eller... Stå opp, for det dere synes det er rett. Ja, 100%. Dette er viktig, og vi trenger definitivt en lovendring og en skikkelig samtykkelov. Ja, 100%. Det her det kommer opp også, fordi det er jo...
to sider av denne her greien som har vært litt sånn, sånn som det alltid er folk som krangler med hverandre og sånt. Og nå kjenner kanskje folk til en som heter, en TikToker som heter Anine. Anine Olsen, er det vel? Anine Olsen. Ja. Hun er jo veldig, jeg liker hun veldig godt. Jeg elsker henne. Love her. Ah, she's amazing. Jeg er så glad i henne. Hun har veldig gode takes, og hun kjemper for de rette tingene. Det gjør hun virkelig. Ja. Og her så snakket hun om, selvfølgelig hun reagerte veldig på dette, og det er noe hun har tatt veldig seriøst, som er veldig fint. Men så gikk hun også ut mot Mr. Danby Choi. Fordi at Mr. Danby Choi, han har jo blitt valgt til å holde 17. mai-tale i Oslo, som er, altså det er et sykt stort privilegium. Altså tenk på det. Det er veldig stort. Det er veldig stort. Det er i hovedstaden, og det er på 17. mai på nasjonaldagen. Han skal representere nordmenn den dagen. Han skal sette blomster på Henrik Ibsen sin grav. Altså, han er jo et folkekjær. Ja. Så det er jo en det er et stort privilegium. Det vet han Bu Choi selv. Det har han sagt selv. Og alle andre vet det også. Så det er jo noe han er sånn og sånn. Men han har jo også vært... han var tidlig i media, fordi han under denne rettssaken... Eller jeg husker ikke om det var samme rettssaken enn en annen. Det er en annen. Det var en annen, ja. Men, uansett, liksom. Men, og han ble... Det er folk som liker å bare grave dette under jorda, holdt på å si. Men... han, voldtektsmannen som... Jeg kan kalle han en voldtektsmann, for han ble dømt. Ja, han er voldtektsmann, selvfølgelig. Han er Erik Hordnes, jeg snakker om. Ja, Erik Hordnes, æsj. Dømt for seksuell, grov seksuell omgang med en mindreårig person. Ja, altså, han er dømt. Dømt. Altså, it's set in stone, liksom. Det er ikke spørsmål. Ja, det er ikke spørsmål om. Det er he did, liksom. Og Danby Choi lagde jo en TikTok-video med han... som ikke ble så særlig... godt tatt imot, nei. Nei, det er så rart. Liksom. For good reason. Ja. Det var det at Danby Choi hadde lagt ut video med han der, Erik Hordnes, eller han kan ja, der han liksom konsoler han, fordi, har du blitt kansellert? Ja, kansilleringskultur, liksom. Det er jo hele Danby Choi sin greie. Det er litt av kansilleringskultur. Veldig opphengt i et... Kansellere meg om du kan. Ja, og det er så kleint. Det er veldig klein oppførsel. Det er veldig kleint. Og så... med denne saken da, så var det Anine la ut en sånn underskriftskampanje der hun sa at skal vi virkelig la en mann som støtter voldtekstmenn altså offentlig støtter voldtekstmenn representere Norge på nasjonaldagen, gå ut og snakke for nordmenn vil vi at dette skal være det som representerer Norge, en sånn mann liksom. Og der var det jo over 15.000 som hadde skrevet under, me included and you included. Jeg husker når vi skrev under det, faktisk. Ja, jeg sendte jo det til deg. Jeg bare, skriv under. Så, og så var Danby Choi sånn, skal jeg virkelig slutte, eller ikke holde seg til meg i tale på grunn av folk som er Nine? Og sånne ting, liksom. Ja. Og han sa at alle de 15.000 eller folkene som skrev under, det var barn. Det er jo veldig langt fra sannheten. Det er jo så langt. Det er folk som er imot voldtektsmenn, og imot voldtekt av mindreårige. Altså, dette er... Hva mener du, liksom? Hva mener du at vi er barn som bla, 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 er for kansilleringskultur? Nei. Vi er voksne mennesker som ikke syns noen ting om at en person som offentlig støtter og trøster... lager en TikTok-video med en dømt voldtektsmann. Mot en mindreårig. Altså, han gjør det med en pedo. Ja, forresten. Det som nesten er enda verre, det er jo at han har vitnet i en rettsak der kompisen hans ble dømt for overgrep mot hvor mange kvinner det var? 7-8-9 kvinner? Ja, faen, stemmer det. Fordi da jeg leste innleggene hans i går, og der sto det, det påtvinget for meg å vitne, det er liksom norsk lov. Jeg tenker sånn, hvorfor assosierer du deg med en så forferdelig person? Mm-hmm. Altså, hva... Dette er ikke bare et ettgangstilfelle. Nei. Folk må innse det, at han har gjort dette flere ganger. Mm. At han har offentlig, ganske offentlig, fordi han sier sånn, ja, men jeg måtte vitne i rettssaken fordi det er norsk lov. Du måtte ikke si gratulerer med bla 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 på Instagramen din. For det gjorde han. Han la ut et innlegg der han gratulerte han mannen, som jeg vet ikke helt om han ble dømt. Men han har i hvert fall fått anklagelse mot seg, da. Mm, mm. Og det,
for meg er det nok. Selvfølgelig hadde en jeg kjent blitt anklaget for voldtekt. For det er ganske seriøse ting, dette her. Ja, ja, ja. Og det at han, fordi han sier, ja, men jeg assosierer ikke med deg, men du gjør jo det. Mm-hmm. Hvorfor gratulerer du deg på Instagram-posten din? Hvorfor lager du en TikTok-video med deg? Altså, for å si sånn, hadde jeg hatt en venn som ble anklaget for voldtekt, og liksom, det ble en hel sak. Jeg hadde jo aldri snakket. Jeg hadde aldri snakket med den personen igjen. Aldri, ever igjen, liksom. Jeg hadde ikke vært i samme rom som den personen. Aldri i livet. Jeg bare tenker det er kjempediskusjon. Jeg synes det er veldig rart, fordi Dan Buchoy, han er jo egentlig ikke en dum mann. Nei, han er ikke det. Han oppfører seg jo jævlig idiotisk og dum nå. Ja, liksom. Han tar dette der anti-woke. Ja. Han tar fordi det alt for langt. Jeg vet det. Han mener, altså, alt skal være anti-woke, og så er det alltid kanselleringskultur og bla, bla, bla. Nei, dette handler det ikke... Det handler om moral. Dette handler om moral, dette handler om etikk. Legit rett og galt, liksom. Ja, det er ikke så jævlig vanskelig. Sant? Det er galt å ha seksuell omgang med mindreårige. Ja. Og imot deres vilje. Og det er liksom... Det er ingen av oss... Hele grunnen til at den underskriftskampanjen, eller grunnen til at vi liksom... ikke vil ha han. Ja, det er fordi at vi er imot voldtekt. Det har ingenting med at vi vil kansellere deg og gjøre det. Jeg bryr meg ikke om hans meninger i det hele tatt. Jeg vil bare ikke ha en person som han representerer Norge. Mm. Holde 17. mai-tale. Det er jo en kjempestor honor, vil jeg si. Veldig honor. Ja, og det finnes tusenvis av andre mennesker som hadde vært et mye bedre eksempel. For eksempel Amine. Ja. Bruker Nine. Hun står jo for det som er rett. Det er så, men det er så sykt liksom, det er bare sykt tenkt på, for den underskriftskampanjen blir jo lagt ned også. Ja, jeg så det. Altså, det, for et demokrati vi lever i liksom, her, det er sikkert han som står bak, by the way. Ja, ja, ja. Ikke for å... Nei, men seriøst. Ja. Det er bare idiotisk. Og det er sånn jeg har bare mistet helt respekten for han der. Mm. For jeg synes det var så teit. Fordi jeg synes jo, ja, det var kult at det liksom en ung mann, liksom homofil mann, liksom redaktør og subjekt, bla bla bla. Men så begynte han å skifte helt. Ble anti-woke og kansler meg om du kan boka hans og alt det der. Oh my God, yeah. Det er, jeg synes det er så rart. Han snakker om andre folk blir krenka, men han er en mest krenka person jeg noen gang har sett. Det er så ofte det med de der som er anti-woke, liksom. Han, Boris Breivik, for eksempel. Han er en mest... Han klager på alt. Ja. Ting som ikke betyr noe som helst. Og det er helt... Det er så... Det er veldig idiotisk. Det er null selvinsikt. Ingen... Ja, helt enig med deg. Det er bare idiotisk. Og sånn som du sier, det er de som blir krenket mest. Det er liksom, det er krenkefest left and right, på en måte. Sånn. Ja, og det eneste vi sier, det er rett og slett, vi støtter bare ikke voldtektsmenn. Vi vil ikke ha noe med deg å gjøre. Nei. Og vi synes det er rart at du gratulerer deg på Instagram-posten din. At du lager en TikTok-video med deg. Ja, det synes vi er rart. Fordi det synes vi er rart. Hvem gjør sånn, liksom? Og det er bare... Hvem gjør sånt? Helt hjernedødt tankegang for Dan Buchoy. Og jeg tror ikke han helt... Altså, jeg vet ikke om han later som han ikke forstår dette her, liksom, men... Han liksom... driver roer, da. Eller hva jeg skal si. Ja, men det blir litt sånn. Men han sa jo sånn, jeg skal holde den talen likevel, uansett hva folk sier. Og dette har gitt meg mer motivasjon. Jeg skal aldri slutte å ytre meg. Ja. Det er ingen som har sagt at du ikke får lov til å ytre deg. Nei, det handler jo ikke om det. Det handler ikke om det i det hele tatt. Han drar det til en helt annen samtale, liksom. Han får det til å virke som at vi prøver å sette munnkurv på han, på en måte. At liksom... Du skal ikke snakke, eller hva? Det handler ingenting om det. Det handler ingenting om hva dine meninger er. Det handler ingenting om hva du står for. Dette handler om at du støtter en voldtektsmann. Ja. Du har gått ut og gjort det offentlig, og det er bevis på det. Det er mye bevis. Og nordmenn, vi vil ikke se det. Vi vil ikke ha deg som representerer. Vi vil ikke ha en sånn person som representerer oss. Stent? Hvorfor var det virkelig som det er så jævla rart, liksom? Jeg trodde det var normal, Jeg forstår ikke tankegangen til den 17. mai-komiteen som valgte han. Nei, men jeg leste noe i VG at de skulle faktisk begynne, de skulle revidere det. Oh. Ja, for de skulle ta det opp igjen nå på, i morgen, da. Skulle de tydeligvis ha en sånn samtale om det. Jeg skal sende inn... Så... Ikke ta han, det tenker jeg. Det bare få han vekk, og så få en annen. For det er masse andre folk jeg kan se for meg mye bedre. Ja, same. Så, ja, nei. Det er den casen der. Jeg bare synes det er... Ja. Det jeg håper vi får bli kvitt denne Dan Buchoy. Og så tenker jeg at folk... jeg håper folk stiller opp på sånne demonstrasjoner og sånt. Der de kan. Det er viktig. Det har aldri vært viktig, holdt jeg på å si.
situasjonen til kvinners rettigheter i Norge nå er faktisk såpass gale. Det er veldig ille. Det er veldig ille. Jeg tror ikke det har vært så ille. Og det her var på en måte, når denne gruppeverktøyssaken ble ferdig, det var på en måte siste dråpen til egentlig alle. Ja. Det er jo derfor det har blitt så stort som det har blitt nå. Og for all the right reasons. Vi trenger lovendring. Og vi trenger samtykkelov. Samtykkelov, absolutt. Og vi trenger et rettssystem som hører og ser kvinner som kommer frem med dette her. Fordi tenk hvor sykt mange som ikke kommer frem og sier noe på grunn av sånn som dette. Dette kommer, dette kommer til å gjøre to helt forferdelige ting. Den ene er at det kommer til å føre til at mindre kvinner kommer til å stå frem og si noe, for de ser at ikke det går. Og det er at det mest sannsynlig kommer flere voldtektssaker, fordi at unge gutter tror at det er greit, fordi rettssystemet, det gjør ingenting. Nei. Det er de to tingene som kommer til å skje. Jeg tror de kan gjøre hva de vil. Ja. Og det er det som kommer ut av dette, og det er kjempetragisk. Sånn skal det ikke være. Men da er det viktig, vet i hvert fall dere, og jeg som ser på det, og vi står med offerene, og vi hører de, og det gjør også denne organisasjonen, for jeg vet at jeg kan snakke på vegne av organisasjonen for dette også. Selvfølgelig. Det er absolutt noe vi slår hardt ned på. Det er absolutt, vi trenger nulltoleranse. Nulltoleranse. Vi trenger en forandring nå. Absolutt. Ja. Dette er ikke greit. Så ja, det ble litt sånn alvorsprat nå på slutten. Vi har ikke hatt så mye sånn alvorsprat. Nei, det er litt uvant å litt snakke uvant om så dype tema. Og jeg kjenner jeg blir veldig engasjert. Ja, jeg kjenner. Jeg er on edge. Ja, ja, jeg blir jo irritert og sur liksom, for det skal jo ikke være sånn. Liksom i 2024, altså. Kom igjen, altså. Frustrerende. Ja, frustrerende. Men ja, da har vi i hvert fall snakket om litt av hvert i dag. Snakket om J-Lo on the block. Og Jojo Siwa. Og så selvfølgelig denne rettssaken da. Veldig forskjellige temaer, tenker. Men jeg synes det er greit at vi får fram litt forskjellige vinkler om ting. Og er liksom sånn, det viktigste i hvert fall for denne episoden, det er den rettssaken, tenker jeg. Ja. Det var noe vi virkelig hadde lyst til å snakke om. Og jeg håper vi holdt på å si enlighten dere som ser på. Hvis dere ikke har fått med dere alt, men jeg tror de fleste har fått med seg, de som er på internett i Norge. Men ja, at vi, noen ganger så tar vi opp våre meninger politisk, og her passer det seg selvfølgelig absolutt å gjøre det. Mm. Det er viktig å snakke om. Ja. Så det blir ikke alltid det bare er sånn, oh my god, what did Taylor do today, eller Jojo, eller whatever. Ja. Ikke alltid bare det. Noen ganger må vi være litt seriøse også. Men det synes jeg var fint. Jeg synes det var veldig greit. Det synes jeg også. Mm. Men ja, da takker jeg for meg. Yes. Og takk Rebecca, takk som always er my co-host. We love her. Så snakkes vi igjen om ikke lenge. Not long, not long. Not long. Okay, bye people. Goodbye.